Hei dere alle sammen. Lyst til å lære norsk og norrøn mytologi? Jeg har nettopp skrevet og utgitt ei bok som heter Learn Norwegian with Norse Mythology. Dere kan sjekke den ut i lenka under. Den inneholder en introduksjon og 10 myter, norrøne myter, skrevet for dere som lærer norsk. Så sjekk lenka under. Hei, Balto. Hei og velkommen til en ny episode. I denne episoden så skal vi snakke om norske aviser. Altså nettaviser og papiraviser. Begge deler. Jeg skal snakke om noen av de største avisene som dekker hele Norge og hele verden. Og så skal jeg snakke om noen regionsaviser. Noen av de største regionsavisene i Norge som dekker ulike deler av Norge, lokalområder i Norge. Og så skal jeg snakke om noen nisjeaviser som fokuserer på forskjellige deler av samfunnslivet. Og så helt til slutt skal jeg gi dere noen tips for hvilke aviser dere kan lese. Så vi begynner med NRK, som er statseid. De driver også radio og TV, og altså også nyheter. Så NRK pleier å være seriøse, det er gratis, og de dekker både verden og Norge, og de har veldig god dekning i Norge. De har veldig mange forskjellige kontorer rundt omkring i hele Norge, i alle landsdeler. Så NRK er bra. Den største avisa, den største nettavisa i Norge er VG. De er litt tabloide, litt sånn sensasjonalistiske, store overskrifter. Men VG er også ganske bra. De har noen sånne mindre seriøse saker, men de har også mange som er mer seriøse. Og de er også gode på sport, så VG er nok bedre på sport enn NRK. Og det er også gratis, eller det meste av innholdet på VG er gratis. Så har vi Aftenposten, som er den største papiravisa. De har også en nettavis. Det er en seriøs avis, veldig god. Et godt alternativ til NRK. Og så har de litt mer fokus på Oslo, Oslo-området, hva som skjer i Oslo. Men man må betale for Aftenposten. Det er altså en abonnementstjeneste, så det er ikke gratis. TV 2 er det neste vi skal snakke om. De er ganske tabloide, store overskrifter, mye fokus på underholdning, men også på nyheter. Og de er kanskje spesielt gode på sport, så jeg vil anbefale å bruke TV 2 for sport. Så har vi nettavisen, som har noe gratis, noe betalt, så ja, ikke så veldig mye mer å si. Til slutt, Dagbladet, stor avis, ekstremt tabloide, veldig sensasjonalistiske, ja, tullete, ja, mye tull, mye, ja, alt for sånn store overskrifter og verdens ende, og ja, hold dere unna. Det er mitt tips, ikke les Dagbladet. Så denne videoen er sponset av Dagbladet. Nei, jeg bare kødder. Men hold dere unna Dagbladet, det er ikke noe bra. Så skal vi gå over til regionsaviser. Noen av de største regionsavisene. Og det er ikke sikkert dere er interesserte. Men hvis dere bor i Norge i et av disse her områdene, så kan dere jo sjekke det ut. De aller fleste av disse avisene er abonnementsdrevne, så man må altså betale for å lese artiklene. Vi begynner med den nest største byen i Norge, nemlig Bergen, Bergenstidene. De har hovedkontor i Bergen og dekker spesielt Vestland, altså fylke Vestland. Så har vi Stavanger Aftenblad, som er den største avisa i Rogaland. Den dekker Stavanger-området og Rogalandsområdet, spesielt Sør-Rogaland. Og så har vi Sunnmørsposten, med hovedkontor i Ålesund, så Møre og Romsdalsområdet. Så de dekker det området. Og så må jeg selvfølgelig nevne lokalavisa der jeg kommer fra. Jeg kommer fra Jæren, så da må jeg selvfølgelig nevne Jærbladet.
ikke en spesielt stor avis, men ja, man må nevne avisa man kommer fra. Så Jærbladet med hovedkontor på Bryne. Og så skal vi gå til Nord-Norge. Vi begynner med Tromsø, Nordlys, som den største avisa i Nord-Norge, og som har hovedkontor i Tromsø. Dekker Troms-området. Og så har vi avisa Nordland, som dekker Nordland, altså fylket Nordland, og har hovedkontor i Bodø. Så skal vi til Sørlandet. Da har vi Fædrelandsvennen, en gammel avis. De har hovedkontor i Kristiansand og dekker Agder-området. Så har vi Trøndelag med Adresseavisen, eller Adresseavisa, ofte kalt bare Adressa, som har hovedkontor i Trondheim og dekker Trøndelag. Og så det ikke egentlig noen egen avis for Oslo, men hvis dere vil ha spesielt Oslo-nytt, så kan dere sjekke ut Aftenposten. Men Oslo-nytt blir også ofte dekket i nasjonale aviser som NRK og VG. Men Østlandet, vi kan nevne Drammenstidene i Drammen, en av de største byene på Østlandet, og Romerikets Blad, med hovedkontor i Lillestrøm, som dekker Romerike. Så det var noen regionsaviser og lokalaviser. Og nå skal vi gå over til noen nisjeaviser. Vi begynner med finans og økonomi. Den største Dagens Næringsliv. Det også den eldste. Den betalt og har en tydelig liberalistisk profil. Altså at den ofte vil se til markedet og det frie markedet for løsninger. Det på en måte den ideologiske retningen til Dagens Næringsliv. Og så har vi konkurrenten til Dagens Næringsliv, Finansavisen, som også betalt. Og så til slutt E24, som har mye gratisstoff. Så hvis man interessert i finans, så kan man jo sjekke ut E24, eller de andre to, for den del. Religion, og da spesielt kristendommen, så Vårt Land en av de største og mest seriøse. Så Vårt Land en god og seriøs og respektert avis, også blant ikke-kristne. Men de har altså en tydelig religiøs profil. Og så har vi Dagen, som en mer konservativ kristen avis. Ja, som har et konservativt syn. Mens Vårt Land kanskje har et mer liberalt syn. Og så lettleste aviser, som kanskje passer for dere som lærer norsk. Klar Tale, en lettlest avis. Den ble laget på 90-tallet for folk som har vansker med å lese, dysleksi. Men den passer også godt for folk som lærer norsk. For dette en avis som skrevet for voksne, men på en lettere måte enn de andre avisene. Så det en veldig god avis for folk som lærer norsk. Og så kan jeg nevne Aftenposten Junior, som Aftenposten, men for barn. Jeg vet ikke hvor interessant det for dere, men den skrevet på en lettere måte, men for barn. Så jeg vil tro at Klar Tale kanskje bedre. Så har vi politiske aviser. Klassekampen. Den seriøs, har en tydelig venstrevridd profil, altså den kommer fra venstresida, men den en respektert avis, en seriøs avis, og det også folk på høyresida som leser Klassekampen. Så man trenger ikke å være langt på venstre for å lese Klassekampen, men de har et venstrevidd syn på sin journalistikk. Men det altså en av de største avisene i Norge. Og så har vi Minerva, som på andre siden. Det en konservativ og borgerlig nettavis, og også seriøs, og kommer altså fra Høyre. Og så kan jeg nevne to teknologiaviser. Computer World, som jeg ikke har så veldig mye erfaring med selv, og IT-avisen, som var en av de største nettavisene før i Norge. På begynnelsen av 2000-tallet så var IT-avisen en av de største nettavisene, men det den ikke nå lenger. Men de skriver altså mye om teknologi og spill og
ja, forskjellige tema som har med teknologi å gjøre. Og hvis dere vil sjekke ut noe på nynorsk, så kan dere sjekke ut Framtida eller Dag og Tid. Men NRK har også en del på nynorsk. Så dere kan også se noen artikler på nynorsk på NRK. Så hva skal dere gjøre med denne informasjonen? Dere får et litt sånn overblikk over hva som finnes av norske aviser og sånn. Og så noen tips for hva dere kan lese, så vil jeg si NRK. Les NRK. De er seriøse, eller det mesteparten er veldig seriøst og bra. De har også mange andre gode ting, radio og TV. Det er ikke alt man kan se på eller høre på i utlandet, men mye er tilgjengelig også utenfor Norge. Og NRK pleier å være bra, og det er gratis. Så NRK er en god plass å starte. Og så kan jeg også anbefale VG. De er kanskje litt mer sensasjonalistiske og tabloide, men de har også en del bra saker. Og for sport så er for eksempel VG og TV2-sporten to greie steder å se. Så hvis dere er interessert i sport, så kan dere sjekke ut TV2 og VG Sport. Og så, hvis dere er villige til å betale litt, så som sagt, klar tale, lett språk, og passer for dere som lærer norsk, så kan dere lese nyheter på litt lettere norsk. Eller så kan dere sjekke ut Aftenposten, som er en seriøs avis og et godt alternativ til, eller ikke bare et alternativ, men også et supplement, noe ekstra til NRK og VG. Seriøs og god avis. Og så, ja, hvis dere bor i Norge på et spesielt sted, så kan dere jo sjekke ut en regionalavis. For eksempel hvis dere bor i Bergen og har lyst på nyheter fra Bergen, så går det an å sjekke ut Bergenstidene. Eller Stavanger Aftenblad, eller Jærblad for de som bor på Jæren. Og så, hvis dere har en spesiell interesse, et eller annet, så kan dere jo sjekke ut om det finnes en nisjeavis for det dere er interessert i. Men det er kanskje litt mye å betale for 4 eller 3 aviser. Så ja, dere kan se hva dere selv har lyst til. Men altså, gratis, NRK, mesteparten av VG og TV2. Så det er jo et bra sted å starte. Og så kan dere sjekke ut klar tale og se om det kan være noe for dere. Og så, ja, sjekk det ut, se på litt forskjellige, og så kan dere heller vurdere. Så det er mitt tips. Hey there, little guy. Hi, hi. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey.